Hei, jeg er her. Jeg er back in my country. Åh, nei, her tar 360. Nei, skal jeg gjøre det? Ja! Hei, parkour. Nei, jeg bare fikser litt på håret mitt. Nei, her ser jeg filmelaget. Dette her er laget fort. Dette går som faen. Dette er jo jævlig bra. Så det min går som luft. Dette her er like bra som bare litt på luft. Skjønner godt at dette er bra. Her er jeg, min lille pikkela. Skjønner jo godt at pikkelen er små. For du vet jo at mora du ble født i en stad. Skjønner godt. Hei, du er jo her. Motherfucker, jeg er her. Men ikke skulle her. Frelle, motherfucker, du må være litt sterk for å få noen damer. For å demme litt mer.